Vi har en unik sjøfartshistorie. Vi har unike naturgitte fordeler her, med Karmsundet, Smeasundet og helt opp til sletta. Vi har akademia, vi har teknologiselskaper, og så har vi den rette driven. Og det er nettopp disse kvalitetene som gjør at de gode kreftene slår seg sammen for å gjøre havområdet fra Sletta til Kopervik om til et nasjonalt testområde for selvkjørende fartøy. Det går ut på å ha tilgjengelig område hvor man kan teste ut selvgående båter, altså båter uten skipper. Det kan godt være folk ombord, men båten skal gå automatisk. Og da må man ha en sikkerhet rundt det. Man må ha testområder i forskjellige farled, så det heter, hvor det er helt stille, sånn som Smeasundet, til åpent hav. Så har vi også med oss Deep Ocean, som har et overvåkningssenter som kan være med å øke sikkerheten. Og derfor er det viktig at det er her. Og så har vi med HVL, som er kanskje best i alle fall i landet, på sikkerhet på maritime operasjoner. Så her blir det altså testing av båter før de kan settes ut i trafikk. Det er poenget. Ja, flott da. Det er jo en konkurransesituasjon internasjonalt for å være først ute med autonomi på passasjerbåter og båter generelt. Og så er det en konkurranse innad i Norge for å være først og få det beste testområdet. Og vi tror jo vi har det beste testområdet med at vi har alle mulige varianter fra din farled 1-5, som betyr åpent hav. Og på den måten så tror jeg at vi kan få veldig mange som kommer hit for å teste. Og da setter vi regionen på kartet. Dette vil ha stor betydning for verdiskapningen, det er det ingen tvil om. Vi har jo kompetansemiljøene våre her. Og vi har muligheter til å få en etablert industri. Så når vi nå har milepælen i dag, at vi er kommet et skritt videre, så har vi forventning om at det går rimelig kort tid før vi får anerkjent vårt havområde som et testområde, og da skal vi være klare.